Da er jo de som har gått glipp av eiendommer som de helt opplagt vil ha. Og noen kan bruke opp til et halvt år på å finne drømmehuset. Konsekvensen av å gå opp 100 000 er jo... Vurderer du et bud? Helt opp der. Den andre budgiveren løfter seg 10 000, men her viser de litt styrke med å legge på 100 000. Når du er midt i en spennende budrunde, så kan det være fort gjort å tenke i kampens hete at det å gå opp for eksempel 100 000 kroner, koster det kun et par hundre kroner ekstra i måneden. Men stemmer egentlig det? For å finne mer ut av det, så har vi tatt turen til Handelsbanken i Haugesund. Mitt navn er Inga-Lise Ytterland, og jeg jobber som privatrådgiver i Handelsbanken Haugesund. Det er jo veldig lett å bli revet med i en budrunde når man er fan av drømmehuset. Konsekvensen av å gå opp 100 000 er jo økte kostnader, renteutgifter og avdrag, økt dokumentavgift. Det som er viktig å tenke på er jo at du vurderer litt tidsperspektivet hvis du har planer om å bo der i 10-20 år. Det betyr 100 000 plutselig litt mindre. Det første jeg ville ha gjort var jo å avtale et møte med banken. Da vil en rådgiver gå gjennom din økonomi for å finne ut hva ramme på lån du har. Så får du enten et finansieringsbevis, eller så vil rådgiveren din da kunne godkjenne et bud hvis en megler ringer. Og da er det egentlig bare å sette i gang. Det er jo de som har gått glipp av eiendommer som de helt opplagt ville kjøpe, vil ha. De har kanskje ikke gjort tiltak da allerede i forhold til å sjekke finansiering og så. Så det er viktig å ordne med ting så tidlig som mulig, og helst da før visningen. Er det bare som en kort investering? Ok, da er det et helt annet ballgame. Da må du tenke det på en helt annen måte. Hvis vi tar utgangspunkt i rente på 2%, vil da en økning av bud på 100 000 utgjøre 4500 kroner i årlig kostnad. Så tar vi at renta stiger fra 2% til 4%, så vil da ny kostnad for de 100 000 være på 5700. Men det er da bare på de 100 000. Viktig å huske på at det resterende lån så også vil øke. Og det kan være at du synes at den boligen er verdt 100 000 mer, men når du skal selge boligen igjen, så er det ikke sikkert at det neste mann egentlig synes at det var verdt de 100 000 ekstra. Men skal du bo der og du tenker på å bo der resten av livet, da er det å sikre seg den boligen, for den kommer ikke tilbake igjen for salg. 100 000 fordelt på 30 år med lån, da er det ikke så mye. Men hvis du kan sikre deg hus i dag på 100 000 ekstra i lån, så får du det huset du ønsker deg.